Hvordan sette inn en hyperkobling, link, lenke eller URL? Kjært barn har mange navn. I denne videoen skal vi se på hvordan vi setter inn en kobling til en internettadresse i et Word-dokument. Jeg har skrevet inn internettadressen til Høgskolen i Østfold, og så står jeg med innsetningspunktet, det som står og blinker etter internettadressen. Trykker jeg nå på enten avstandstasten, eller trykker på Enter, så vil denne lenken bli aktiv, og som du ser så blir det også en understreking som markerer dette, at dette er en lenke, og så blir det blå farge. Dette her er sånn vi på en måte skrev inn lenker i gamle dager. Vi kan fortsatt gjøre det i dag, men i forhold til universell utforming så heter det seg at man skal legge på lenken på forklarende tekst. Så nå kopierer jeg den, og så sletter jeg den. Og så kan jeg vise i stedet hvordan jeg legger på, nå tar jeg vekk kolon der, og så setter jeg punktum, og så merker jeg websidene til Høgskolen i Østfold. Og nå går jeg på sett inn, og så går jeg inn på kobling. Og her inne på kobling, her limer jeg nå inn internettadressen www.hioff.no, og så trykker jeg OK. Da lenker jeg til websidene til Høgskolen i Østfold, selv om du ikke ser internettadressen. Og dette er på en måte riktige måten å lenke til eksternt innhold i Word i disse dager.